Kjerneregelen. Her har vi et illustrasjonsbilde som sier litt om hva kjerneregelen dreier seg om. Derivasjon av funksjoner som er sammensatt med en ytre funksjon og en indre funksjon. La oss se litt nærmere på dette. Mange funksjoner er mer kompliserte enn de vi har studert til nå. Men ved nærmere øyesyn så ser vi at de ofte er satt sammen av enklere funksjoner. Noen funksjoner er vanskelig å se hvordan vi skal derivere, fordi de er sammensatte. Da bruker vi en nyttig og viktig regel som heter kjerneregel. Og kjerneregelen det dreier seg om derivasjon av sammensatte funksjoner. Og før vi går videre til å si hva en sammensatt funksjon er, la oss bare skrive ned hva kjerneregelen er. Setning. Kjerneregelen. Dersom vi har en sammensatt funksjon, f av x som er g, som igjen er en funksjon av u av x, hvor u kalles kjernen, og at den kjernen er igjen en funksjon av x, så er den deriverte av den originale funksjonen f av x gitt v. F derivert av x er den deriverte av u av g ganger den deriverte av u, hvor u er kjernefunksjon. Denne var litt vanskelig å forstå, den derivasjonsregelen her. La oss gi noen kommentarer først, før vi da går videre til eksempel for å illustrere hva vi mener med en sammensatt funksjon, og hvordan denne derivasjonsregelen, kjerneregelen, fungerer. Kommentar. En alternativ måte å skrive kjerneregelen på er: den deriverte av f av x, derivert med hensyn på x, det er lik deriverte av g av u, derivert med hensyn på u, gange deriverte av u, derivert med hensyn på x. Dette her er altså Leibniz-notasjon, hvor u av x er kjernefunksjon. Den kortere notasjonen som vi brukte på forrige setning var f derivert av x, g derivert av u, og u derivert. Og da ser du her nå at det vi mener med dette er faktisk at vi skal derivere g-en med hensyn på u. Og det kan vi se her nå fordi at g-en er en funksjon av u. Husk også på at her har vi at u skal deriveres med hensyn på x, så det er det vi mener her nå. Så denne kortnotasjonen her er det samme som Leibniz-notasjonen her nå. Det er bare smak og behag. Fordelen med denne måten å skrive det på, er det at vi sier eksplisitt hva vi deriverer funksjonene med hensyn på. Det kommer også frem her, men det er litt mindre synlig. Da må vi skjønne det ut ifra hva slags variabel funksjonen er en funksjon av. Eksempel. Gitt funksjonen f av x lik x i andre pluss 2 opphøyd i tiende. Deriver f av x, det vil si finn f derivert av x. Løsning. Funksjonen f av x fra ligning 451, altså denne funksjonen, skriver vi opp igjen en gang til, bare med nye farger. Der vi har en rød parentes der, opphøyd i en rød tiende, og at det indre innenfor parentesene er blått. Hvor det røde er den ytre funksjonen, altså de røde her er den ytre funksjonen, og det blå er den indre funksjonen som vi også kaller kjernen, derav navnet kjerneregelen. Så, vi har altså en indre funksjon, som er den blå, og den ytre, som er altså bare parentes, opphøyd i tiende. Da sier vi at dette er en sammensatt funksjon. Sammensatt funksjon. Den er sammensatt av enklere funksjoner,
Og det den funksjonen her er sammensatt av, er da en ytre funksjon og en indre funksjon. La oss skrive funksjonen vår, som er ligning 451, altså denne funksjonen, på følgende måte. F av x er g av x, altså den ytre, som en funksjon av en indre funksjon, u av x. Hvor g av u, altså en ytre funksjon, er u i tiende, altså vi kan skrive den her som u oppe i tiende, det er den ytre funksjonen, ytre, og u av x er x i andre pluss 2, altså det er den indre funksjonen. Og da har vi skrevet denne her på formen sånn som vi kjenner igjen fra læresetningen om kjerneregelen. Så skal vi derivere f av x ved hjelp av kjerneregelen. Og vi bruker kjerneregelen fordi vi har nettopp vist at f av x er en sammensatt funksjon. Og vi skal derivere en sammensatt funksjon, da bruker vi kjerneregelen. Så den deriverte av en sammensatt funksjon, det er lik ifølge kjerneregelen. Den deriverte av den ytre funksjonen, multiplisert med den deriverte av den indre funksjonen. Dette kalles kjerneregel. Så skriver vi det på formen g derivert av u gange u derivert. Og la meg bare gjenta hva g av u var. Det var u opphøyd i tiende. Og vi hadde også kjernen u, det var lik x i andre pluss 2. Så da setter vi det inn her. Vi setter altså u i tiende inn her og derivere. Og vi setter inn den indre funksjonen x i andre pluss 2 inn her og derivere. Da får vi u i tiende derivert, x i andre pluss 2 som en indre funksjon derivert. Da ser vi at vi har den indre funksjonen som skal deriveres, og vi har den ytre funksjonen som skal deriveres. Da får vi, den første da blir enkel fordi at da bruker vi bare hovedregelen, og når vi skal derivere u i tiende med hensyn på u, altså u derivert, så går da 10 tieren ned, sånn som dette, og vi får 10 minus 1. Så skal vi derivere altså x i andre pluss 2, og da går den toeren der ned, og vi får altså 2x oppe til 2 minus 1, og den deriverte av 2 er jo 0. Så samler vi sammen det her og setter inn, så igjen så vil jeg repetere hva u var, og u det var lik x i andre pluss 2. Da kan vi sette inn det inn her i u-en og får 10 gange x i andre pluss 2 opphøyd i niende gange 2x, fordi at 2 minus 1 er jo bare 2x i 2 minus 1 er jo bare 2 gange x opphøyd i første, men det er det samme som bare 2x. Dermed så samler vi sammen, ganger sammen de likeleda, 2 gange 10 er 20, så det blir 20x, x i andre pluss 2 opphøyd i niende. Så en liten kommentar til slutt. Den deriverte av f av x er fortsatt en funksjon av x, så det svaret vi får til slutt er også fortsatt en funksjon av x. Så både moderfunksjonen som var f av x lik x i andre pluss 2 opphøyd i tiende er en funksjon av x, og også etter at vi har gjort derivasjonen, så også den deriverte også en funksjon av x. Da har vi funnet den deriverte av en sammensatt funksjon via kjerneregelen.